Jeg tillater meg å stille følgende spørsmål til arbeidsministeren. 1. juli 2010 ble tilskuddsordningen til ordinært datautstyr avviklet av regjeringen. Nå fremkommer det en rekke eksempler der elever med dysleksi ikke får de hjelpemidlene de trenger i skolen. Etter at Arbeids- og velferdsdirektoratet sendte ut beskjed til de lokale hjelpemiddelsentralene om at datautstyr ikke lenger får statlig tilskudd, har hjelpemiddelsentralene også sluttet å gi støtte til bruk av pedagogisk tilrettelagt programvare. Er dette regjeringens politikk? Arbeidsminister Aasrud. Ja, den endring i regelverket som ble foretatt som følge av Stortingets vedtak med virkning fra 1. juli i år, innebærer at det ikke lenger gis tilskudd til ordinært datautstyr. Videre er ordningen med utlån av ordinært datautstyr avviklet med unntak for elever og personer som får utdanningstiltak fra Arbeids- og velferdsetaten. Disse kan fortsatt gis utlån av ordinært datautstyr dersom omfattende tilpasninger av datautstyret og hjelpemidlene krever en totalløsning. Grensen mellom hva som defineres som et hjelpemiddel og hva som er vanlig forbruksvare vil endre seg over tid. Begrunnelsen for Stortingets vedtak om å fjerne stønad til ordinært datautstyr er at dette utstyr, som nå har blitt så vanlig i befolkningen, at det ikke lenger kan defineres som hjelpemiddel i folketrygdlovens forstand. Samtidig har prisene på datautstyr i ordinær handel gått betydelig ned de senere årene. Det gis fortsatt stønad til spesialtilpasset datautstyr og programvare for betjening av ordinært datautstyr dersom det er nødvendig. Elever med behov for spesielle dataprogrammer for lesing, skrivestøtte og talestyring vil få dette fra hjelpemiddelsentralen på vanlig måte som tidligere. Videre har hjelpemiddelsentralen ansvar for å installere administrativ og hjelpemiddelprogramvare, mens skolen har ansvar for installasjon av pedagogisk programvare på skole og hjemmemaskin. Det er viktig å understreke at elevenes rettigheter etter opplæringsloven ikke er forandret som følge av Stortingets vedtak. Skolen og pedagogisk-psykologisk rådgivningstjeneste skal utrede elevens behov. De som ikke har eller ikke kan få tilfredsstillende utbytte av det ordinære tilpasset opplæringstilbudet, har rett til spesialundervisning. Hvis innkjøp av PC er nødvendig som følge av hvordan grunnskoleopplæringen ved en skole er lagt opp, ligger ansvaret etter opplæringsloven på kommunen som skoleeier. Elever i grunn- og videregående skole som gjennom vedtak om spesialundervisning har krav på en viss type utstyr til bruk i opplæringen, har uavhengig av kommunens økonomi fortsatt rett til sånt utstyr. Foreldre og foresatte kan klage til fylkesmannen dersom de mener at kommunen ikke følger loven. Representant Solberg til oppfølging. Vi kan godt diskutere hvor lurt vedtaket som stortingsflertallet, regjeringspartiene, gjorde, var. Men det er altså avdekket etter den tid en konsekvens som er langt større enn at ikke barn med dysleksi lenger får hjelp til PC fra hjelpemiddelsentralene, men tvert imot at man forutsetter at alle foreldre kan kjøpe det selv. Konsekvensen av det rundskrivet som gitt er at det nå oppfattes som om det ikke bare er den fysiske PC-en, men også programvare inn til PC-en som er tilrettelagt for dyslektikere, som ikke blir gjort tilgjengelig. Det har altså i løpet av den lille perioden som har gått siden vedtaket ble fattet, vært et fall på nesten 65% i kjøp av tilrettelagte dysleksiprogrammer fra leverandørene i Norge. Det tilsvarer altså at det skulle være 65% færre elever som nå trenger hjelp for sin dysleksi. Det ville vært en revolusjon hvis det var riktig i norsk skole. Følger regjeringen med på konsekvensene? Følger regjeringen med på at barn får det tilrettelagte tilbudet som de faktisk skal ha, eller er dette noe man bare har håpet bare gikk over? Statsråd Aasrud. Ja, regjeringen har et system for å kunne følge med på hvordan skolene gir utdanningstilbud gjennom fylkesmannen, og det er fylkesmannen som har da muligheten til å kontrollere at kommunene gir den tilpassede opplæringen som kommunen skal kunne gjøre. Når det gjelder PC-er, så er det et faktum at de aller fleste husholdninger i dag som har barn, har tilgang på PC hjemme. De siste tallene fra SSB sier 99%.
Så derfor så mener vi det var riktig at man kunne man bruke egne PC-er. Men dersom eleven trenger programvare, så det skolens ansvar å sørge for at eleven får det. Hvis man trenger større tilpasninger av PC-en, for vanskene særskilt store, så vil det fortsatt kunne gis fra hjelpemiddelsentralen. Representanten Solberg. Oppfatter jeg det riktig hvis det jeg nå skal forstå av statsrådens svar at det ikke hjelpemiddelsentralens ansvar å gi programvare, men skolenes ansvar? Tidligere har programvaren vært gitt til av hjelpemiddelsentralen i forbindelse med at datautstyret blitt utlevert. Og man har altså fått de hjelpemidlene som blant annet gjør at man kan lese, få lest opp tekst via hjelpemidlene. Dette vanskelig tilgjengelige hjelpemidler for den vanlige familien. Det veldig mange skoler som ikke kjenner til hjelpemidlene. Hele hjelpemiddelsentralens jobb med å være en kompetansehub for nettopp denne typen teknologi svekkes jo hvis de som sitter nær barna og skal vurdere hvilke tilbud de trenger, ikke har kompetanse om hva som faktisk utvikles. Og da mitt spørsmål tilbake til det opprinnelige jeg sa, det slik at man mener at programvare ikke skal leveres ut av hjelpemiddelsentralen, men av kommunen? Statsråd Aasrud. Ja, som jeg sa i mitt svar, så det forskjell på hva for slags type programvare vi her snakker om. Elever som har behov for spesielle dataprogrammer for lesing, skrivestøtte og talestyring, vil få det fra hjelpemiddelsentralen på samme måten som tidligere. Men det mange elever som har lese- og skrivevansker, og da det kommunen gjennom PPT-tjenesten og de tiltak som settes i verk der, som den rette instansen til å bidra, og sånn har det også vært tidligere. Det ikke gjort noen endringer på de lovverket i forbindelse med den endringen som skjedde i Stortinget, og de endringene som da gjort fra 1. juli 2010. Så ja, det forskjell. Noe skal gå fra kommunen. Mer sammensatt og krevende utstyr som krever spesialtilpasning, vil som før være tilgjengelig fra hjelpemiddelsentralen.